Velkommen til denne torsdagsandakten i sommerutgåve, torsdag 20. august. Jeg heter Leif Vikar Nilsen, og med meg i dag så har jeg Ola Birkeland. Velkommen skal du være. Takk. Og i dag så har vi tatt turen hit til Åsen. Det er en fin plass som du har vært mye på. Ja, det er jo en spesiell plass. Det er jo, jeg ser den nå i det eldste huset i Bjerkreim, som ble bygd, tror vi, i 1747. Og vi ser det jo i stover, den beste stover, og den er litt spesiell, og det kommer kanskje tilbake til litt senere, men jeg vil bare si at Åsen lå veldig sentralt ifra gammelt, for hovedveien og kongeveien gikk i Unnatunet. Og så var det 4 kilometer til Hellandkirka, som jo var hovedkirka. Så var det 4 kilometer ned til Bjerkreimkirka, som var annekskirka. Så derfor var det i grunnen en litt spesiell plass, dette. Ja, det er det. Du har vært med i styret for Åsen Herøy en stund. Ja, da har jeg vært med 8 år. Ja. Hvem er det som er med i styret her nå? Ja, nå blir det Kåre Vaule, som blir ny leder. Og så er det Rolf Gravdalen med, og Per Spøtervold. Så det er en som heter Jon Magne Bø, som er avgjør på museet i Egersund. Det er de 4 som blir det nye styret. Du, det rommet som jeg er i her nå, det har mye historie. Nå må du fortelle litt. Vi kan ikke ta alt, men du kan fortelle litt. Det er en annen stove i Rogaland, som har akkurat det samme gulvet som her. Og hvis du ser på midten i stoven nå, så ser du der er det en kross. Gulvbordet er laget slik at der er det en kross. Og det var veldig viktig i gamle dager, når dette med vonde vett i naturen var nok så reelle og realistiske. Så derfor så forteller de at når folk var døde og lå i kister, så måtte kister alltid plasseres over den krossen. For da fikk sjelen være i fred. Da var det ingen som kunne komme og gjøre noe vondt. Så det var veldig spesielt. Og det tykker jeg vi må ta fram her ifra Åsen. Det er mye annet interessant òg, men nå stopper vi dette i dag. I navn av Faderen og Sønnen og Den hellige ande. Skal vi først lese ifra Salme 20, vers 5 og 6. Måtte han gi deg det hjertet ditt ønsker, og oppfylle alle dine planer, så vi kan juble over de frelse og løfte banneret i vår Guds navn. Måtte Herren oppfylle alle dine bønner. La oss alle be. Kjære Herre Jesus, takk for at du er god. Takk for frelse i Jesus Kristus. Du ser alt som ligger oss på hjertet. Hør våre bønner. Amen. Dagens andagstekst, den står skrevet hos evangelisten Johannes i det 8. kapittel, vers 31 til vers 36. Så sa Jesus til de jødene som var kommet til tro på han: blir det værende i mitt ord, er det virkelig mine læresvegner. Da skal du få kjenne sanninga, og sanninga skal gjøre deg frie. Vi er Abrahams ett, la de imot, og har aldri vært slaver for noen. Hvordan kan da du si at vi skal bli frie? Jesus svarer: sannelig, sannelig, jeg sier dere, hver den som gjør synd, er slave under synden. En slave blir ikke værende i huset i all framtid, men en sønn blir værende der for alltid. For sønnen gjort deg frie, blir du virkelig frie. Det er en flott tekst. Er det et eller annet som slår deg når du leser den teksten her nå? Ja, det som jo slår meg nokså fort, er jo dette at jødene regnet seg som i en spesialklasse. De trodde de hadde alt.
Men der blir de jo arrestert av Jesus, som sier at da, så lenge han gjør synd, så er en slaven av synd. Og vi tror jo at det er bare en som kan gjøre oss frie. Ja, Jesus Kristus. Skal vi be? Ja. La oss be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helgast, la riket ditt komme, la viljen din råde på jorda slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik vi også tilgi våre skyldnere. Og la oss ikke komme i freisting, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makt og ære i all evighet. Amen. Ta imot velsigninger. Herren velsigne deg og vare deg. Herren late sitt andlet lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gjeve deg fred. Amen. Da gjenstår det denne gangen, og så sier jeg at neste andag, den kommer neste torsdag, 27. august, klokka 10.30. Og den blir kun tilgjengelig via nett. På søndag 23. august er det familiegudstjeneste i Bjerkreim kirke med utdeling av 6-årsbøker, og 50-årskonfirmantene blir også med på en eller annen måte. Men husk fortsatt at gjeldende koronaregler gjelder. Gudstjenester vil også sendes over nett. Takk for følge, både det som ser på via nett, og du som har delt denne turen i lag med meg og Ola i dag. Gå i fred, tjen Herren med